Ja, vi er i første klasse på Jar skole, og her holder ungene på å lære seg bokstaven Q. Og det må de jo, for den er jo alfabetet vårt. Selv om den nesten ikke brukes til noen ting. Kumelk. Q-tips. Kumelk. Nei, jeg kan ikke så mange. Nettopp, for det er egentlig fem bokstaver i alfabetet vårt som er litt unyttige. Altså det er C, og så er det Q da. Og W, og X, og Z. Og det er jåleutgaver av K, V, T, S, E, K, S og S. Og bruker stort sett nå bare i SMS-språket, kos og klems og nuss, og i en del fjongenavn. Men for 150 år siden så var norsk rettskriving enda vanskeligere. Da var jo språket stappfullt av disse bokstavene, og ikke bare i navn, men i andre ord også. Så lånord hadde utenlandsk stavmåte, altså skriftspråket var rett og slett kaotisk. Kvinnen med sjal spiller sjakk med sjeiken. Hennes sjalu sjåfør steker bacon. Fornorsking av utenlandske ord, det har vært norsk språkpolitikk i 140 år. Likevel, hver gang Språkrådet foreslår forenklinger av nye ord, blir det bråk. Altså, vi vil ha disse ordene med C i seg. Jeg mener, dette mener jeg helt latterlig. Ja, det ser bare veldig dumt ut. Hvis Språkrådet ikke har noe mer fornuftig enn dette å ta seg til, så burde man nedlegge det fortest mulig. Ok, så på den ene siden så har vi altså disse fem bokstavene, som vi strengt tatt kunne klart oss uten. På den andre siden så har vi våre helt egne bokstaver, tre stykker, æ, ø og å. Men når Språkrådet skal fornorske et ord, for eksempel match, da skriver de matsj med a, og ikke match. Og for eksempel caps, det blir da kaps, og ikke caps. Og prøver de å bruke æ, ø og å, da blir reaksjonene sånn. Vi prøvde jo å få det til at vi skulle liksom stave pub med p-ø-b-b. Ja. Altså det er tull, og vi bruker å fø på folk som driver med sånt. Derfor skriver vi fortsatt pub med u. Og lunsj med u. Som de fleste jo sier lunsj med ø. Men hva er det som er så galt med æ, ø og å? Ingenting, ville jeg sagt. Nei? Det er fine bokstaver. Vi burde jo være stolt av dem. Men det er problem for mange andre, åpenbart. Det er problem for de som skal fornorske fremmedord. Språkrådet er redd for å bli hengt ut hvis de skriver pub rett frem. Da vil en god del mennesker bli alldeles rasende. Men vi har jo enkeltord, altså, som for eksempel sjåfør og byrå. Og der har vi jo på en måte tatt inn åen. Og det har de jo gjort ganske greit med ø og... Og særlig å, kanskje, men du må leite med lys og lykte etter æ. Så æ finner du rett og slett ikke? Det er et eksempel som jeg har funnet, og det er skvær fra Square. Det er det eneste? Ja, men ellers er det fancy og snacks og snackbar, og alt skrives med a. Snackbar. Du vil skrive camping med? Med æ. Men er det en motvillige språkrådet, dette er det? Ja, det må jo være en motvillige. Enten kan de ikke, eller tør ikke, eller vil ikke bruke æ her. Hvorfor ikke? En kollega av meg har en teori at det har å gjøre med ekle ord med æ, som æsj og bæsj. At det kleber ved æen. Ja. Men jeg har ikke noe tro på det. Jeg tror det er det at her har de et alternativ, nemlig A. Men hvorfor skulle de unngå æen? Æ har en lav status. Det hefter noe bondsk og særnorsk og hjemme på berget og fjøsnisse-image med den bokstaven. Ja, for den finnes ikke engelsk, ikke sant? Det gjelder for så vidt kameratene Ø og Å også. Men så har vi da Q og Z og X og W og C, som vi strengt tatt kanskje ikke trenger. Hvordan er det med liksom statusen der? De vil jeg tro ha motsatt status av æ, ø, å. For det er et puss fra den store verden. Ja. Vi kjenner den fra utenlandske ord og utenlandske navn, ikke minst. Ja. Personnavn og stedsnavn. Du har jo et navn som inneholder noen. Jeg har det, så jeg skriver ikke med C, må jeg tilstå, og pappa sier han med Z. Du har ikke gjort noen endringer der, nei? Nei, jeg har ikke det, nei. Må jeg tilstå, så de har en viss snob value, som det heter på snob value.